Derivasjon av produkt og brøkkfunksjoner. Her er to regler for derivasjon av produkt, u ganger v, og derivasjon av en brøkk, u delt på v. Derivasjon av et produkt u ganger v, det er gitt ved dette uttrykket, og derivasjon av en brøkk u delt på v er gitt ved dette uttrykket. Dette her er bare en helt analog måte å uttrykke det samme på, bare at i stedet for kortnotasjon u og v, så bruker vi her g av x og h av x, der vi eksplisitt sier at g og h er en funksjon av x. Og den kortnotasjonen her er kanskje veldig grei og enkel å forholde seg til, men om du bruker den eller den, er bare et spørsmål om smak og behag. En enkel huskeregel for denne produktregelen her, det er indianerfjærregelen, som ser sånn ut, der disse symbolet her er analog til indianerfjærene. Det er som sagt bare en huskeregel. Det vi kan spørre oss selv om er hvor kommer disse reglene fra? Og de kommer fra definisjonen av den deriverte. Og dette er den matematiske definisjonen av den deriverte som vi lærte i en tidligere video. Det er en grenseverdi, og det er bare den brøkken her. Så dersom vi skal finne ut den deriverte av u ganger v, så setter vi inn u ganger v inn i definisjonen her, gjør en 4-5 mellomregninger, og etter de 4-5 mellomregningene så ender vi opp her. Tilsvarende. Hvis vi skal finne ut den deriverte av u delt på v, så setter vi det inn i definisjonen av den deriverte, gjør 4-5 mellomregninger og ender opp her. Disse mellomregningene er ganske tekniske, så det dropper vi i denne videoen. Men det som derimot er viktig for oss, det er å greie å bruke disse to reglene her. Så la oss se på et eksempel for å illustrere disse reglene. Og vi starter med den funksjonen her. 4x minus 3, 3x pluss 2. Og vi skal derivere den først via produktregelen. Og deretter skal vi bare utføre en multiplikasjon, og så til slutt derivere. Så det er to måter å løse denne oppgaven her på, og vi skal gjøre begge. A. La oss bruke produktregelen først, for dette er jo et produkt av to ledd. Der det første da spiller rollen som u, og det andre leddet spiller rollen som v. Så denne funksjonen her, f av x, den er på formen u ganger v. Og da vet vi at den deriverte av f av x, det er da denne regelen, som blir f derivert av x. F derivert av x er da lik u ganger v derivert pluss u ganger v når v-en er derivert, er lik. Sett vi inn for u, som var det her, 4x minus 3, derivert gange v, 3x pluss 2 pluss u, og det er 4x minus 3 gange 3x pluss 2 derivert. X deriverer vi den her, så er det bare 4. 3x pluss 2 pluss denne. 4x minus 3 gange x deriverer vi denne, så får vi bare 3. Er lik. Så ganger vi det her. 4 skal gange med denne, og med denne. 3 skal gange med den, og med den. Da får vi 4 ganger 3x er 12x. 4 ganger 2 er 8. Pluss 3 ganger 4x er 12x. Og minus 3 ganger 3 er minus 9. Og da får vi 12x pluss 12x er 24x. 8 minus 9 er minus 1. To strek foran og to strek bak. Så den deriverte av dette produktet er 24x minus 1. Og da var det denne produktregelen vi brukte. La oss nå regne ut det samme en gang til. Men nå skal vi oppgave B. Nå skal vi først multiplisere ut dette her, og deretter til slutt derivere. Så da har vi f av x er lik 4x minus 3 gange 3x
pluss 2. Da skal den ganges med den, den ganges med den, og minus 3 med den, og minus 3 skal også ganges med den, er lik. 4x gange 3x er 12x i andre. 4x gange 2 er 8x. Minus 3 gange 3x er minus 9x. Og minus 3 gange 2 er minus 6. Og det her er lik 12x i andre minus x minus 6. En strek foran og bak, for det her er mellomregning. Og så tar vi en deriverte. Som er f derivert av x er lik. Deriverer vi denne, så får vi altså 12 gange 2x i 2 minus 1 minus, og her står det ingen usynlig ener, x i første, så det blir 1 gange x i 1 minus 1, og en deriverte av 6 er 0, så det blir minus 0, er lik. 12 gange 2 er 24, og det her er x i første, og x i nullte er lik 1, så da blir dette bare minus 1. Med andre ord, vi har nå vist at disse to måtene å gjøre derivasjon på gir samme svar, sånn som det bør og skal. La oss ta et eksempel til, som er dette eksempelet. Det er en totale enhetskostnad, som er gitt, vi kan skrive på to måter, eller to former. Det er form 1, som er denne, og form 2, der vi har tatt x-en på hver enkelt av disse. Og det er fordi at x-en er en fellesnevner her, så da går x-en både på den, den og den. Så form 2 her, den har vi sett på før. Og hvis vi gjør det på form 2, kan vi bare se på det som en liten digresjon her. Vi kan gjøre det på den formen der, og da skal vi bare derivere denne på helt vanlig måte. Med helt vanlig måte så mener jeg da at vi kun trenger å bruke denne regelen, a gange x i nt, og en derivert av den, f derivert av x, det er lik a gange n, x oppe til n minus 1. Det er den eneste regelen vi trenger å bruke her, i forbindelse med derivasjon. Så deriverer vi denne, 0,75x, det blir jo bare 0,75. Den forsvinner, for det er bare en konstant når vi x-deriverer den. Og her deriverer vi denne på vanlig måte, og står igjen med dette som sluttsvar. Så, det var når vi gjorde det på form 2. Her skal vi gjøre det på form 1, fordi at vi nå skal bruke explicit brøkkregelen som vi lærte om. Og den sier det her, så la oss bruke den explicit. Da skal vi altså derivere total enhetskostnad, derivert med hensyn på x, det er lik d dx av u delt på v, der dette er vår u, og dette er vår v. Og da vet vi fra reglene at dette her er u derivert v minus u v derivert v andre. Og det her er lik. Og så satt jeg en stor brøkstrek, for her trenger jeg en del plass. U derivert, da skal jeg x derivere den karen der. Og det blir 0,75 gange 2x pluss 150 pluss 0. Og så skal jeg bare gange med den med v, og v er jo bare x, minus u, og det er hele det dyret der, må jeg sette av en del plass, 0,75 x i andre pluss 150 x pluss 85.000. Og så skal jeg gange med v derivert, og da skal jeg derivere, og v er samme som x, og så skal jeg x derivere x, det er jo bare 1, delt på v i andre, som er x i andre. Så, da er det å løse opp parentesene her, og først så ganger den her inn, den og den,
Og så løser jeg opp parentesen her, og da får jeg 0,75 ganger 2, det er 1,5, og så skal vi gange det med x, så får jeg 1,5 ganger x, og 150 ganger x er 150x, minus. Og her er det bare ganger med 1, så vi bare løser opp parentesen, og minus, og en usynlig pluss her gir minus 0,75x i andre. Pluss og minus gir minus 150x, minus 85.000, delt på x i andre. Og da ser vi da 150x minus 150x, den kansellerer. Og vi har 1,5x i andre skal det stå her, for det var 1x der og 1x der. 1,5x i andre minus 0,75x i andre. Det er jo det samme som 0,75x i andre. Da har vi tatt den, og det eneste den som gjenstår, minus 85.000, delt på x i andre. Så deler vi bare den på den, og den på den, og får 0,75 minus 85.000 delt på x i andre. To strek der. Og to strek der. Og hvis vi nå sammenligner med det vi har gjort før, så ser vi at dette uttrykket og dette uttrykket er det samme. Med andre ord, om vi velger å derivere form 1 og bruke brøkkeregelen, eller om vi velger form 2 og bruke vanlige derivasjonsregler, er spørsmålet om smak og behag. I noen tilfeller så er det hensiktsmessig å bruke denne, og i andre tilfeller kan det være hensiktsmessig å bruke denne. Men begge måtene må selvfølgelig gi samme svar, og det gjør det her.